Ja vel, Therese. Hva skal vi trene i dag? Fu. Og skulder. Fu. Og rygg. So much ass. Har du gått til å høre i dag? Ja, jeg har fått hos på... Are you happy? Lemon mousse i går. Er du litt sinnet? Ja, litt sinnet. Er du for noe? Nå er det med det! Du gir deg skizofrene mennesker her i verden. Hva skal vi begynne med, Therese? Skal vi hoppe strikk? Skulle det. How are you doing? Hva sier du? Jeg får ikke... Nei, jeg får ikke... Og sånn... Oh yeah! Se den ryggen. Snart flyr du. TV. Sånn er det mørkt da, Therese? Du er egentlig så bare veldig mørkt. Summa summarum. Summa summarum, som er egentlig ganske overreit. Jeg må få han til å fokusere. Veldig fin sittestilling. Fokus, fokus. Nei, kan du si meg fem ting på S? Kjapt. Kjapt da. Sida går ut. Hæ? Slutt. Sida har gått ut. Er det en jokse? Ja. Tre ting som du liker på T. Trene. Kjapt da. Sida går ut. Telle. Tang. Liker du tang? Synes du det? Nei, må ikke lov å filme. Jeg tar ikke frem.
Jeg tar ikke fra meg. Gi meg 50 på det, da! Bring it! Dra reimer! Drage! Drama! Dreisen! Har du dreisen? Dreit! Dritt! Veldig bra!